rock and roll. Ja, det er en flott bil som står ut forbi huset vårt i Merida. Han er vel 31 eller 32 år gammel nå. I dag så var den dagen hvor vi skulle ha oljeskift på han. Og så oppdaget jeg til min overraskelse at det ene dekket er tomt for luft. Så når jeg skal skifte det og sette på reservehjulet, så er det to bolter som sitter så fast at jeg faktisk må ha hjelp fra Falken til å, eller NAF mener jeg selvfølgelig, NAF, til å fikse dette. Det er et helt utrolig bra medlemskap i NAF, så det, de kommer jo bare å fikse ting for uten at det koster noen ting som helst. Og selve medlemskapet koster jo noen kroner, da, men når du har bruk for det, så er det veldig, veldig bra. Jeg skal ta oljeskifte på bilen i morgen. Det er litt sent ute i dag. Var en tur oppe på Carrefour i stedet for, der er disse bildene tatt. Når vi stod der på Carrefour, så begynte det å lukte røyk. Jeg lurte litt på hva det var. Men kunne ikke se noe, men på veien hjem så vi ganske mye røyk som kom ut vest ifra. Det er sikkert de tørre grasfeltene der som har tatt fyr. Det er jo svære, og det er tørt. Ja, dere ser gjerne. Det er vanvittig mye røyk i luften. Når du hører ulebyler, hvor det brenner henne, det er ikke godt å si. Det lukter jo grasbrander. Så skulle høre eller få noe mer informasjon, altså. Se der for eksempel hvor mye røyk der er. Så skal vi komme tilbake til det. Nå kommer langtidsvarslet fra været i Stavanger. Ha en riktig, riktig god dag. Ja, det er for det meste oppholdsvær, både i Vestlandets hovedstad og oppe i Bergen, hvor det nå er sykkel-VM. Men det kunne jo vært litt mer sol og litt mer varme og med litt mer kos og litt mindre regn i vente. Skal vi nå ta oss og se på temperaturene? Det er jo ikke mye varme et sted i Norge akkurat nå, da. Og her er nedbørsvarslet. Det treffer i hvert fall ikke hverken Stavanger eller Bergen i dag. Så i dag blir jo brukeren i dag i det minste. Her er langtidsvarslet for sykkel-VM der oppe i Bergen. Det ser ikke helt bra ut. Jeg får håpe at det ikke slår til. Det har blitt veldig kaldt i Spania også. Det er ikke 30 grader en plass. Ja, det går mot vinter, det er trist. Der er det noe å se, så trist er jul og nyttår og denne mørke tid, og stresset med julepresanger og døde slektinger og for noe møkk. Nei, ha en riktig, riktig hyggelig mandag. Vi har enda ikke funnet ut hvor røyken kom ifra. Finner vi det ut, så kommer det sikkert det blir lagt en videoblogg. Her er videobloggen fra i går. Dette er en versjon sensurert for Facebook. Se heller YouTube-versjonen. Ja, hola amigos, og riktig god søndag. Ja, som dere ser, så er det et nydelig vær. Det er ikke skyfritt, men det er bare nydelig. Men det er ikke noe særlig varmt, det må vi bare si. Det er vel en, ja, rundt akkurat nå vil jeg tippe 25 grader. Det kommer til å være maksimalt en, ja, noe sånn så 28-29 grader i dag. Sitter og ser på sykkel-VM fra Bergen. Vi ser det jo på spanske TDP.
Og så har vi lyden fra radio på NRK Sport. Fungerer helt utmerket. Så det kan bare anbefales. Jeg kan jo gi det tipset til de som måtte være i Spania, at hvis du tar sendingen fra TDP via nettet, så blir den helt synkron med lyden på NRK Sport. Men hvis du tar TDP fra luften, så kommer bildene før kommentarene. Det er aktivitet på velodromen her i Merida også, faktisk. Det er jo hyggelig å se. Tenk, Norge har ikke velodrom. Merida har velodrom. Her er noen bilder ifra den. Jeg vet dessverre ikke om dette er et sykkelløp eller om det bare er trening, men det er noe kjekt at de bruker velodromen i Merida uansett. Jeg synes det er tragisk at det er den flotte velodromen som vi hadde i Norge for mange år siden ble sagt opp og brukt til delvis bygningsmaterialer og delvis bare det ved. Det var en av de raskeste velodromene i hele verden. Og ja, Norge tok rett og slett ikke vare på den. Tenk å ha hatt den og det sykkel-VM. Ja, dette er Karl Johans gate. Hei, er han Carlos? Så det er jo nesten det. I dette bygget har så lenge vi har vært i Merida, lenge før vi flyttet her til, vært en veldig grei kineserbasar, Super Chinatown. Men nå er det en overetablering av kineser-basarer, så denne kjekke butikken er nå konkurs. Det er flere av de som har besøkt oss som har satt veldig pris på denne butikken, så jeg bare tenkte jeg skulle vise det. Det er over. Det er massevis av andre kineser-ambassader, holdt jeg på å si basarer, men de er ikke særlig kjekke. Egentlig er det veldig trist at denne butikken ikke klarte seg. Jeg har ikke sansen for de der kjempestore. Han kineseren som sto her, han var både hyggelig og ja, rett og slett trist når folk ikke klarer seg. De andre kineserbasarene, de liker jeg rett og slett ikke. Dere får ha en riktig god søndag. Imagine.